Ja, den trudelutten der begynner det vel så smått å bli litt kjent med når Da Capo går fra Trondheim. Det kjenningen til utdeling av Da Capo-blomsten vår. Og det går da til en person som har gjort seg bemerket på en eller annen måte. Vanligvis det med stor glede jeg deler ut denne blomsten i kveld. Jeg mer usikker. For det at blomsten går nemlig i kveld til en som egentlig skulle ha hatt både gult kort, rødt kort, påtale og kanskje det som verre for å ha belastet det norske folks kollektive magemuskler mer enn sunt og godt der. Da Capo blomsten går i kveld til vår alles Arthur Arntzen. Du setter meg som ingenting. Lekser ingenting. Nei, har du ikke noe dårlig samvittighet for alt det, vonde du har påført oss? Nei, jeg bare sier det at hvis de kan få pine folk med latter, så fry dem. Gjør det. Det er jo så mange i dag som pine folk på annen måte. Og ser ut til å fryde seg likevel. Så hver sin smak, hver sin smak. Men når du står på scenen, så ser du utover salen hvor folk de skriker, og de vrir seg, og de gråter av latter. Du er sadist, du mann. Hvordan har du det inni deg akkurat da? Når det må være fantastisk artig. Ja, det er det. Det er en ubeskrivelig følelse. Det noe en ting. Og så føler jeg det at det liksom en belønning for mange nattlige timer i smerte. For hos meg så fødes det i smerte. Så det skal vi jammen ha igjen, vi andre da. Ja, det, det skal du få. Du, vi har snakket en del om slektskap her i kveld. Hvordan er slektskapet mellom deg, Olof? Ja, vi er ikke så... Nei, det er det tynne bånd. Men vi har noe med kanskje en smule fantasi begge to. Men han drekker jo, jeg er avholdsmann. Ja, har du kjent hverandre lenge, du? Å ja, fra høsten 58. Det blir noen år igjen. Så han, Olof, han kjenner Arthur ut og inn han faktisk om. Ja, han gjør nok dessverre det. Nok han så han har noe på deg også, kanskje? Ja, han har det, ja. Men du, vi har noe på Olof her også, som vi skal vise nå på fra den gangen han, Olof, var hos tannlegen. Ja. Det var jo historie i seg selv, det også. Bare meg vel. Hva vil de egentlig jeg skal gjøre med dette her, da? Hva du skal gjøre med dem? Ja. Du skal selvfølgelig regulere dem. Regulere? Ja, jeg kommer ikke for å få dem regulert. For det har jeg lest, det går an nå å få tennene sine regulert. Og da har jeg tenkt det sånn, må du følge med her. Du ser de hvite jekslene jeg har bak der. Ja. Dem regulerer du frem her mest i kjeften. Altså. Ja, og så tar du de svarte her som ikke er helt bra. Dem stuver du litt bakover. Sånn, dem er jo gode, det er ikke det, men at jeg får dem litt unna, skjønner du? Ja, jeg skjønner. Og så ser du, har jo en åpning her nede i ned, ser du her? Ja. Der må du lage bro. Bro. Bakover der. Nå er jo jeg underbitt, så det blir vel hengebro, kanskje. Ja, men nei. Det der ser du kanskje best selv. Du får nå se. Jeg skjønner godt deres optimisme, men nå skal jeg si det med en ting. Det er ikke slik man regulerer tenner, og bro kan det ikke bygges her. For å bygge bro så må vi ha feste, ikke sant? Må ha feste et eller annet sted, og her finnes jo ikke feste inn i munnen på dem. Ser du det? Overhovedet ikke. Så det går ikke annet å regulere? Nei. Ja, men jeg leste jo i avisen at legene, de kan ta en legemsdel fra et menneske, og flytte det over på et annet, og det fungerer som det skal. Jo. Og så skal ikke dere tannleger kunne flytte på noen tenner innbyrdes her i min egen kjeft. Det kan ikke være så vanskelig. Jeg mener, hvis en mann kan faget sitt, så kan det der. Det kan ikke være noe problem. Ja, jeg hørte det. Takk. Men nå skal jeg si dem. Det er jo tenner vi snakker om, ikke sant? Ja. Ikke sjakkbrikker. Skjønt, det kan vinne litt om sjakkbrikker, de tenner deres. Svart og hvitt og slik. Ja, men det er tenner, tross alt. Ja, ja, sjakkbrikker. Ja, hvorfor tar du ikke en stor rokade? Ta de svarte tårnene og skyv dem bakover, og så fremme de hvite bønderne. Ikke vær så vanskelig. Nei, jeg skal si dem. Det eneste som kan gjøres her, det er å røske ut hele greia, og sette det på sprit til skrekk og advarsel. Det er det vi kan gjøre. Det er det eneste som er mulig her. På sprit? Ja. Du kan ikke sette det på sprit der det står. Nei. Så gjerne jeg en hva? Del. Nei. Ja, hvis du holder spriten, så holder jeg planten. Nei, vi må... Hva du har der? Men sprute. Vi må jo bedøve. Hva du skal med den? Vi må jo bedøve før vi skal trekke. Hva bedøve? Vil du gå bort? Vil du gå bort med den der? Det er da vel ikke redd for en naturlig sprøyte? Du skal vel ikke redde en sprøyte enn i et følsomt menneske og si at nå røsker vi ut. Uff, at det går an. Vi har med oss i studio i kveld
tannlegen til en Oluf på Håkon Karlsen, mangeårig NRK-medarbeider. 42 år, du. 42 år. Mm. Du, hvordan sto det egentlig til i kjeften på Oluf den gangen der? Ja, Oluf han ser akkurat sånn ut i kjeften som det vises på sketsjen her. Hvordan det med Arthur Arntzen, det skal jeg ikke kunne si. Ja, du har ikke søvnfart han så nøye. Nei, ikke så nøye. Nei, men Arthur Arntzen kjenner du veldig godt, Håkon. Ja, jeg gjør det. Hvordan kom det i stand etter arbeidet, samarbeidet som dere hadde ja, mange år? Ja, det skjedde jo på den måten at jeg ble ansatt som distriktsjef i Tromsø i 64. Og det gikk ikke lang tid før det dukket en ung, kjekk journalist opp i studio som skulle intervjue meg for sin avis. Og han skulle intervjue deg, ja? Ja da, det var Arthur Arntzen. Og så hadde jeg jo hørt litt grann om den, og dermed så var kontakten der. Og så begynte det å samarbeide. Jeg var jo på jakt etter folk, vet du, som kunne underholde og være med i showprogrammer og så videre. Ja. Jeg avbryter litt og forteller historien sant. Det var stor jubel i Tromsø da Håkon ble ansatt som distriktsjef. Og ikke minst for at Bladet Tromsø brakte bilder av karen. Vi hadde jo aldri sett da, men brakte bilder av en veldig pen og kjekk mann. Fin stemme hadde han, og i tillegg så han pen ut. Men avisen hadde tatt feil, de hadde brakt et bilde av han hatt han høyt ut. Nei. Ja, jeg likte det. Det var en klar nedtur. Ja. Men dere ble noen gode venner, ikke sånn. Vi ble gode venner, og så begynte da denne turnévirksomheten på bygda. Det folk kanskje ikke vet er at jeg var jo interessert i å bli veldig kjent i landsdelen, og så ble jeg med han når han skulle ut og underholde et eller annet sted, så vi har kjørt utrolig mange mil i Nord-Norge og blitt godt kjent. Ja. Men du, Arthur, når du lager en Oluf-figuren og alt det rundt det, du fleiper jo med bygdetulling da, eller hva vi skal kalle det, du fleiper med folk som ikke går fullt så bråfort rundt opp i huet på. Du tar en sjanse der, Arthur, gjør du ikke det? Du tenker på Lars ganske. Ja. Og jeg var ganske bevisst, og ganske tidlig bevisst, at jeg måtte ikke fremstille han Lars som en åndsvak, men som en litt, hadde litt treg. Men jeg skal huske på at jeg skrev den rollen til han som spiller Lars, og han har en slags naturlig, god, varm enfoldighet over seg. Så har aldri blitt anklaget for å ha holdt slav med de åndsvake. Men faren er jo så full av faen at han har gjort seg en dummer enn han er i virkeligheten. Ja, det er jo selvfølgelig. Og så er det vel det at man forstår at det eksisterer et godt og ekte kjærlighetsforhold mellom far og sønn, tross alt. Du, disse ideene som du plukker opp, Arne, Arthur, det tar du dem fra folk som går levende rundt opp i Troms, eller? Nei, jeg har ikke brukt levende modeller. Jeg har ikke det. Men jeg er jo vokst opp blant et fargerikt folk. Så det er klart det er vel summen av det som gir seg uttrykk i en Oluf, for eksempel. Du holdt ikke noe jugekors på fingrene når du sa det her, nå gjorde du det? Nei. Er det noen gang... Jeg vil ikke si noe mer når han setter deg selv. Nei, vi skal være litt forsiktig med det. Du, Arthur, når du selv blir sliten og lei og utbrent, det må da vel skje det også. Hva gjør du da? Nei, hva jeg gjør, jeg leser lyrik. Jaha. Det er veldig interessert i. Slapp av godt. Men føler du at du, da får du mer å gi, så du kan gå på igjen, for du kjører jo noe voldsomt. Ja da, det går jo i bølger det der, og årsaken til at jeg har holdt gamlingen i livet så lenge er vel at jeg har klart å blåse luft i ballongen, og så punktert av oss og latt han vire i stund. Hjertelig takk for at du er så gørartig, som det heter på min dialekt, og at du gir oss så mye å flere av, og ganske mye å tenke på. Hjertelig takk skal du ha.